Krefter i Høyre jobber for at kommunene ikke lenger skal ha makt til å stanse utbygging av ny vindkraft, en vetorett som kommunene fikk av regjeringen i fjor. Et konkret forslag om dette ble riktig nok stemt ned under helgas årsmøte i Trøndelag Høyre, men forslaget blir nå fremmet av Unge Høyre og kan bli en del av Høyres partiprogram før stortingsvalget i 2025. Og da får blant andre du det som du vil, Vegard Sem, du sitter i kommunestyret i Skaun og fylkestinget i Trøndelag for Høyre. Og du var altså en av flere i programkomiteen i Trøndelag Høyre som nå vil gi makta i vindkraftsaker tilbake til staten. Hvorfor vil du det? Nei, altså, Trøndelag og Norge, vi styrer stabilt og raskt mot et kraftunderskudd. Og det her i realiteten vil bety, det er avfolking og avindustrialisering av veldig store deler av både Trøndelag og resten av landet. Og løsningen på det her, det er som energikommisjonen sier, det er mer av alt raskere, herunder også vindkraft. Og når enkeltkommuner stiller seg imot det her og i praksis blokkerer det, så går det utover veldig mange flere enn de her enkeltkommunene. Og derfor bør vi også si at, som så, kraftpolitikk, det er et nasjonalt anliggende. Og det å gi kommunene vetorett i et nasjonalt anliggende, det er både praktisk og rent prinsipielt veldig problematisk. Men du var ganske langt unna å få flertall for dette på årsmøtet i Trøndelag Høyre nå i helga. Hvorfor ble det sånn, tror du? Nei, altså det er jo fordi at Høyre er et parti hvor det lokale selvstyret står veldig sterkt, og det kan jeg jo si at det skulle si det smerte jo for meg også, å fremme et sånt forslag, men for meg og skulle si også for det som er programkomiteen i Unge Høyre, så mener vi altså at det sier også noe om alvorlighetsgraden i det her, at vi er nødt til å fremme et sånt forslag. Her er helt nødvendig for å kunne få opp en produksjon av vindkraft som vi ser at nå legger helt brakk, og da er det sånn at det ble nedstemt på Trøndelag Høyres årsmøte i helga, men nå skal det være en programprosess inn mot stortingsvalget, og jeg håper å få gjennomslag der. Sofie Marhaug, stortingsrepresentant fra Rødt, du kaller forslaget både skremmende og udemokratisk. Hvorfor det? Jeg mener det er veldig bra at kommunene har mulighet til å ta vare på naturen, til å si nei til vindkraft. Vi har jo en stor diskusjon i Norge nå om naturnedbygging, bit for bit nedbygging, der kommunens rolle er mye diskutert, og på det ene området der kommunene faktisk setter en hinder for nedbygging av verdifull natur, det har jo faktisk vært når det kommer til vindkraft. Og vi i Rødt, vi mener at det er veldig bra at kommunene kan si nei. Det er på høy tid at de har fått opparbeidet seg denne rettigheten etter en lang kamp der folk har protestert og ønsket å ta vare på naturen sin, ønsket å ta vare på fjellheimen sin. For vi står i en naturkrise. FN sitt naturpanel snakker om at den største trusselen mot naturmangfold, det er arealnedbygging. Og det kan man ikke bare overse. Og da er det bra at lokaldemokratiet virker, at det tar vare på naturen. Og jeg synes det er skremmende da, at det er toner og takter i Høyre som tyder på at man vil innskrenke det hvis de kommer til makten i 2025. Sam? Altså, jeg er ganske tydelig, og det har ikke jeg noe problem med å si heller, at jeg mener natur må vike for klima- og energiutbygging, men la oss nå være helt tydelig her da. Altså, vi må slutte å tro at det grønne skiftet ikke kommer til å koste oss noe. Her kommer til å bli dyrt, både i form av kroner og øre, men også i form av nedbygging av natur. Alternativet vårt, det er som jeg sier, det er avindustrialisering og avfolking, særlig i distriktene. Og det er jo det også som er konsekvensene av Marhaug sin politikk, men altså, vi må holde oss til det helt sentrale her. Og det er, fungerer den politikken vi har i dag til å produsere den kraften vi trenger? Når vi altså ser at etterspørselen og forbruket går i taket, mens produksjonen den stuper, så er jo svaret på det ganske åpenbart nei. Og da er vi nødt til også til å endre den politikken vi fører. Enkelte steder, for eksempel i Trøndelag, styrer det mot et kraftunderskudd. Ser du de risikoene som Sem trekker fram? For det første så er det kraftoverskudd i Norge i dag, og det er også kraftoverskudd i Trøndelag. Men det er klart at hvis vi har politikere som ikke er villige til å prioritere, så kommer vi kanskje til å få mangel på kraft i fremtiden. Men det er jo fordi at vi har politikere som sier mer av alt raskere, ja til alt, nei til å prioritere kraften, at det kommer til å skje. Politikere som har vedtatt å elektrifisere sokkel med fornybar energi for å produsere fossil energi, der man skal flytte utslippene,
pynte på eget klimaregnskap. Altså det er en form for klimasminke. Det er ikke klimapolitikk, det er dårlig politikk. Vi sier også ja til alt mulig rart, sant? Google datasenter i Skien, TikTok-senter på Hamar, men også i Trøndelag så er det eksempler på det samme. Kryptofabrikk som har reservert kraft nærmere 1 TWh årlig. Hvis vi har politikere som ikke er villige til å prioritere, sånn som for eksempel Høyre er et eksempel på, ønsker ikke å ha en prioritering av kraften der man tar hensyn til arbeidsplasser, til klima, til natur, sånn som Naturvernforbundet, sånn som Rødt, sånn som deler av LO faktisk ønsker seg, da kommer vi til å styre mot et kraftunderskudd. Men det er jo avhengig av politiske valg, og i de valgene så må vi ta hensyn til naturen. Og jeg synes det er skremmende å høre at unge Høyre og deler av Høyre da, faktisk sier at nei, natur er ikke så viktig. Vi forholder oss ikke til hva naturpanelet til FN sier. Begynn å bygge ut vindkraft, selv om det er ekstremt arealkrevende. Altså det er en av de mest arealkrevende kraftskildene vi har. Hvordan skal du kombinere det å verne natur og måtte overstyre kommunene for å få bygd ut mye vindkraft? Altså, klart, først så bare å få lov å si at jeg synes det er litt betenkelig å få kritikk for å ikke høre på FNs naturpanel når man selv sitter der og snakker imot det som er av fagmyndigheter som sier vi kommer til å styre mot et kraftunderskudd i Trøndelag. Og så skal jeg ønske gjerne å få lov å svare på de påstandene som kommer om prioritering her aller først. Og det går altså ut på at vi kan droppe elektrifisering av sokkelen i Trøndelag, vi kan droppe datasenter i Namdalen, og fremdeles er vi ikke i nærheten av å ha nok strøm. Og så til spørsmålet fra programlederen. Det er klart at her er man jo nødt til å gjøre noen avveininger. Og jeg sier det ganske enkelt at vi er nødt til å sette energiutbygging og klima foran natur. Vi har ikke spesielt store deler av Norge som er nedbygd i dag. Og nå er vi helt avhengig av å skulle få opp mer vindkraft for å sørge for at vi tjener næringslivet, sørge for at folk har levelige strømpriser, og sørge for at vi kommer oss inn i fremtiden på en fornybar og grønn måte. Det er det altså ikke Rødt sin politikk som kommer til å føre til her. Ja, nå kan det altså bli høyere politikk og frata kommunene vetoretten når det gjelder vindkraftutbygging. Det får vi se når dette skal behandles. Takk i denne omgang til Vegard Sem, kommunerepresentant i Skaun og fylkestingsrepresentant i Trøndelag Høyre, og Sofie Marhaug, stortingsrepresentant fra Rødt.